Aktivitør noen som jobber med mennesker. Vi jobber med det friske i mennesket. Og vi jobber med å lage gode ringvirkninger. Det en blanding av et omsorgsyrke og et kreativt yrke. Og vi jobber med å tilrettelegge aktiviteter slik at alle mulige mennesker kan være med på en aktivitet uansett hva slags utfordringer de har. Første året på VGS fikk jeg introdusert hva en aktivitør var, og det hadde jeg aldri hørt om før. Så for jeg på Tora Storm og fikk enda litt mer informasjon der om hva det var. Da. Så hadde de hadde masse forskjellige sånn powerpointer, og det var veldig spennende for jeg fikk et mye mer innblikk i hva det var. Og ja, jeg bestemte meg egentlig at det var noe jeg ville bli, da. At man måtte være kreativ og positiv og sånn. Helsefagarbeider gjør en kjempejobb, men har aldri i verden den muligheten den tiden som en aktivitør har. Forskjellen på en, hvis en helsefagarbeider jobber med en daglig aktivitet som for eksempel påkledning og vasking, så tar det kanskje 4-5-7 minutter. Fordi den tiden som er satt av. En aktivitet kan bruke hele formiddagen og få brukere eller beboere til å bidra til å vaske seg selv, for eksempel, og få en helt annen følelse av mestring. Og det er vi mer bevisst i dag.